President. Interpellanten tar opp et interessant tema, elevmedvirkning i skolen. Men om det konkrete forslaget ble ikke jeg mer overbevist av interpellantens innlegg her. Jeg mener statsråden i sitt innlegg pekte på vesentlige momenter for hvorfor det ikke er klokt å gi elevene en rolle i ansettelsesprosesser, slik representanten Mette Hanekamhaug tar til orde for. Heller ikke Høyre kan støtte forslaget som det beskrives i interpellasjonen, men dette gir meg anledning til å knytte noen kommentarer til elevmedvirkning i skolen mer generelt og betydningen av det. Høyre er opptatt av å sikre elevenes medvirkning i skolehverdagen. Det å involvere elevene og ta deres meninger med i skolens videre arbeid er en måte å styrke elevenes motivasjon på. Ved å lytte til elevene kan skolen regelmessig få innspill på ting som fungerer godt, eller som kan forbedres. Men det er et poeng for Høyre å involvere elevene i spørsmål der de har gode forutsetninger for å bidra. Derfor fremmer Høyre i saken om ungdomsskolemeldingen forslag om å beholde faget elevrådsarbeid og forslag om å bidra til at alle skoler tar i bruk veilederen for undervisningsvurdering. Og når jeg nå hører både statsråden og representanten Hadia Tajik lovprising av hvor viktig elevmedvirkning er, så forstår jeg enda mindre at man legger store ressurser i å utvikle en sånn veileder, for deretter å gjøre det frivillig for skolen å ta det i bruk. Hvis man er opptatt av å få dette inn under huden, så skulle man også si at dette var noe skolene systematisk tok i bruk, for virkelig å løfte elevmedvirkning og få til den gode dialogen i undervisningssituasjonen. For denne måten å engasjere elevene på, mener Høyre er positiv, og det å involvere elevene i skolehverdagen er en viktig måte å la dem få være med og påvirke. Men jeg må innrømme at jeg stusser over at interpellanten og Fremskrittspartiet ikke vil beholde faget elevrådsarbeid, og heller ikke vil bidra til at veileder for undervisningsvurdering blir tatt i bruk på alle ungdomsskoler, men nå tar til orde for at elevene skal få være med i intervju- og ansettelsesprosesser. Det er ikke uten videre lett å få øye på logikken eller tråden i disse politiske krumspringene. Høyre mener vi må tenke gjennom på hvilket nivå og i hvilke saker det er riktig å involvere elevene på i skolen. Det å ansette medarbeidere er en viktig avgjørelse. Det å vurdere om en søker er kvalifisert til den utlyste stillingen, krever spesielle kunnskaper og stiller krav til vurderingsevne. I lys av dette mener Høyre det vil være et for stort ansvar å legge på elevers skuldre og trekke dem inn i ansettelsesprosesser i skolen, sånn som forslaget skisserer. Søkere til en stilling må omfatte ansettelsesprosessen som profesjonell, og det har med deres rettssikkerhet å gjøre. Dette hensyn mener vi taler mot å gjøre elevene delaktige i ansettelsesprosessene. Selv om Høyre mener det kan ha positive sider ved større grad av elevmedvirkning og påvirkning i skolen, erkjenner vi likevel at ikke alle oppgaver i skolen er like velegnet til det. Selv om Høyre er enig i intensjonen om elevmedvirkning i skolen for å skape mer motivasjon, tror vi ikke Fremskrittspartiets forslag i denne sammenheng er veien å gå. Og til representanten Mette Hanekamhaug vil jeg jo si at hvis det er sånn at Fremskrittspartiet nå er så opptatt av elevmedvirkning og argumenterer så sterkt for det, så bør man kanskje vurdere om man skal stemme for forslag 16 og 21, som kommer til votering i løpet av ettermiddagen. For det er konkrete forslag om elevmedvirkning som det er vanskelig å skjønne at Frp kan gå imot etter denne interpellasjonen.